Kjære Torsketruden, og kjære alle sammen. Unge og gamle, syke og friske, fattige og rike, høye og lave. Det veldig, veldig hyggelig og fint for meg å kunne støtte denne forestillingen, simpelthen ved kun å være til stede. Og det noe jeg føler jeg kan støtte, så det gamle damer som driver utagering på scenen. Det ikke alle som har denne friheten. Så det fyller meg med glede, tro, håp og kjærlighet. I tillegg så støtter jeg de døve, de syke, samer, psykokrati og dyre designere. Og nesehorn, elefanter, spesielt de minste, tigre og skilpadder. Det veldig, veldig slitsomt å skulle støtte så mye. Og attpåtil så får jeg kritikk for alt det gode jeg gjør. Da det godt å ha Håkon, som heldigvis støtter det samme som meg. Det veldig, veldig hyggelig. Og fint. I det siste har jeg trengt mye støtte selv. Jeg gikk på en smell. Etter at jeg over et år har vært nødt å blåse på hattefjæra. Noe som medførte at jeg rett og slett pådro meg en nakkesleng. Men nok om meg. Vi kjenner alle klovnene. Så veldig blid på utsida, men inni så skjuler det seg en redd liten gjøgunge, som veldig usikker på, skal jeg stå her, eller skal jeg stå der, eller skal jeg si det sånn, eller skal jeg si det sånn? Man blir jo helt tusset i knotten av sånt. Derfor jeg veldig, veldig glad for at disse damene i kveld setter klovnen og elefanter og alle de andre dyra som fortjener noe bedre på dagsorden. Da sier jeg takk for meg, og så håper jeg at dere alle får en veldig, veldig hyggelig og fin dag.